Hei, hei. Klokka nå 17.30. Jeg går på kontoret. Nå skal jeg forberede meg til kveldens debatt. På TV 2 klokka 20.00 så er det en viktig debatt om samferdsel. Veia, ikke minst når det går på bompenger, veifinansiering, manglende infrastruktur, statens unnfallenhet og svikt overfor lokaldemokratiene i forhold til å bygge veier. Det blir en times debatt i kveld. Jeg skal møte Senterpartiet, Kristelig Folkeparti og Arbeiderpartiet. Håper du vil se på denne debatten. Jeg skal gjøre mitt beste for at Fremskrittspartiets gode politikk på dette området kommer best mulig fram i debatten. Se på TV 2 klokka 8.